Velkommen til Release the Beast, podcasten der vi iblant snakker om stort og smått, om låtene våre, om vårt nye album Stil. Mitt navn er Ida Dorthea Wikenbrandt, jeg spiller gitar og synger i Blomst, og på min venstre side har jeg trommis Theodor Fremyr Andersen. Hei. Vi har med oss bassist Stian Fjell Engen. Unlimited power. Klassik. På gitar Lasse Febake Strøm. Chip ahoy. Oi, oi. Chip ahoy. Den likte jeg, den var veldig bra. Ja, jeg hadde en lang periode. Oi, jeg setter litt langt i da. En lang periode hvor jeg hadde tenkt å bli en fyr som, der er veldig visuelt, gjorde sånn kapteinhilsen når jeg møtte folk. At jeg tenkte det kunne være en kul sånn karaktertrekk. Men jeg har nesten aldri tørt å gjort det. Og hadde du gått med en slags sånn skippelue også? Nei, ikke trekke det så langt. Jeg kan gå med beanie liksom, og så gi en sånn. Når jeg ser folk jeg kjenner. Er det skipperhilsen? Jeg vet ikke, altså sånn kaptein, eller sånn, du tar to fingre og så gjør du sånn. Opp til bremmen, ja, det er det kanskje. Ja, kanskje. Men, det er kanskje mer militær, jeg vet ikke, ja, det er mer sånn. Hva med sånn, sånn pipe? Ryke, begynner å rykke pipe? Det er veldig sånn kapteinaktig. Ja, men da må du kjøpe så mye tweed. Ja, men det. Det er sant. Ja, nei, du kan være litt sånn, se for deg høy, altså strikkegenser, litt sånn tight, og så en ambini. Og så sånn pipe. Hvordan har denne karakteren ikke på seg tweed utenpå den høyhalsegensen? Han er ikke fra England. Nei. Han er fra Nederland. Han skulle ønske han var fra England. Danske kanskje, han jobber på On the docks, I'm working on the docks. Ja. Men altså, hvis du ser for deg han fyren der sitter foran en peis, for meg er det umulig å forestille uten tweed på. Altså sånn, ja. Jeg skal tegne den men, for dere. Men meg og Lasse, vi hadde jo en plan en gang i tida om at det her blir bra, det vet jeg, ja. Altså, liksom, vi skulle bytte ut hele garderoben vår med liksom sånn der, hva skal man kalle det, sånn 40-tallsstil nesten. Jeg kjøpte bukseseler. Ja, sånn bukseseler. Ullbukser. Vi spilte jo ganske lenge i Blomst med ullbukser på scenen. Ja. Det var utrolig dårlig det. Shit, det går jo ikke. Okay. Oh, varmt. Men liksom, du vet den der, sånn som du får ofte på sånne der brukt- eller vintage-forretninger nå, sånne der, ja, sånne store, sånn litt sånn pene sånn ullbukser, ikke sant? Og så Hasse Hope-bukser. Ja, men litt mer, han har litt mer sånne der, det ser veldig sånn her exclusive og fancy ut. Altså, jeg føler det blir litt mer sånn, det vi tenker er litt mer sånn her sånn 40-tall, litt mer sånn shabby, litt sånn working. Ja, ja. Ja. Vi har gått og løftet tønner. Ja, ja. Tønner med krutt, tenker jeg. Krutt. Ja. Eller kull. Ja. Og så skal vi ned og ta en pint etterpå. Ja. Og da var det sånn her, vi måtte jo selvfølgelig da begynne å røyke pipe, ja. Det var jo liksom planen, og liksom hele den greia. Hadde pipe på den tiden. Ja, ikke sant? Jeg likte ikke å røyke pipe. Nei, men det så jævlig kult ut. Det er sant, det er sant. Men klarte vi det? Nei, altså jeg husker jeg fant bare én bukse. Altså jeg har noen av de buksene enda. Jeg går av og til med de, jeg liker det veldig godt. Men da på en måte blir det litt sånn der, jeg på en måte blander litt med sånn der bussjåførstil. Så det på en måte, ja, for du har noen ganger når vi har vært ute på tur, så er det bare sånn, shit, Theo ser 100% ut som en bussjåfør. Ja. Skikkelig. En bussjåfør fra 2004 da. Ja. helt riktig. Eller kanskje 1994. Ja, kanskje heller det faktisk. Ja. Men ja, det er litt gøy. Men det er vel liksom litt så spesifikk stil på en måte å naile det. Så det er kleds, tenker jeg. Ja. Du, vi skal faktisk snakke om en låt i dag. Og det er låta som heter Vil du være med og se på Sport. Det er en veldig, veldig kul låt. Det er en jeg vil si at den skiller seg ut på skiva med å være en veldig, veldig sånn punkete, høytempo band-jam-låt som på en måte man kan, jeg tror man kan liksom se for seg veldig at vi spiller denne på øvingsrommet da. Absolutt. Og det startet jo litt som en demo hos deg, Lasse. Ja. Da må du synge på bergensk. Det er en bergensk demo. Ja. Jeg snakket vel om en tidligere episode at jeg ikke liker sørlandsk synging. Og det gjenspeiles i demoen jeg lager ofte. Men der var du veldig sånn bergensk også, på den demoen der, husker jeg. Det kan være. Der den brenner. Litt sånn, en bergensk svar på Bob Dylan. Ja. Men kan vi bare få høre
Vil du være med og se på sport? Kan du si det på bergensk? Jeg kan bare si ordet Bergen på bergensk. Ok, si ordet Bergen. Bergen. Det var veldig bra. Og medium boble der også. Det vil si at den demo var det bare Bergen. Bergen, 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 Bergen. Ja. Nei, det var en veldig gøy låt å skrive, og det er også den låta jeg synes er gøyest for meg å spille på gitar live. Ja. Av egentlig alle låtene vi har. Det er bare den er veldig sånn i naturlig å spille, sånn gitarmessig for mine egenskaper, eller ferdigheter. Ja. Det er en veldig, veldig kul låt, og du spiller den godt live. Ja, jeg håper det. Men når vi spilte den nå i går faktisk, jeg vil ikke snakke om det første som skjedde da, for det er for flaut. Altså det husker jeg ikke engang, så nå må du nesten si det. Hva var det som skjedde? Nei, altså jeg bomma på eneren i låta, så jeg kom inn et halvt slag for sent. Men det som var greit, det er der begynte den låta alt for raskt. Og det er så vanskelig med den låta der, og det gikk så fort at jeg klarte ikke å spille den på trommer. Sånn, ja. Seriøst, jeg fysisk klarte det ikke, fordi det gikk for fort. På gitar så er den litt forgiving, for jeg kan spille den ganske raskt, men jeg tror kanskje bass og trommer er det verre for. Det er mye verre for trommer. Ja. Men hva handler låta om? Det var vel meg og deg som jobbet med den låta under vår stipendiat-tid, som det heter. Det er vi, stipendiatene! Ja, ja. Ja, for låta... Det var jo da Russland gikk inn i Ukraina, var ikke yes, det? Det som var baktepp på den tida. Mm. Og det var samtidig fotball-VM eller et eller annet. Altså sport er på meg, hvis ikke det er Tetris, er jeg ikke interessert. På nei, en måte. Det vet vi jo. Det har vi etablert. Men det var en sport, ja. Men det var på en måte et tidspunkt hvor det skjedde veldig mye som kjipt i verden. Ja. Det var mye kriser, som det jo fortsatt er. Samtidig som det var ski, det var noe som VM. Og det var veldig mye fokus og liksom glede og plass i nyhetsbildet rundt sport. Og hvor bra vi gjorde det, ja, i sport. Men jeg tenker, nå har jeg reflektert litt over det, og det er sånn, jeg tror på en måte når jeg jobber på låta, så jeg på det som litt negativt, og det gjør jeg på en måte sånn ambivalent her da. At vi, nå det er mye galt i verden, men nå vil jeg se folk sparke en ball. Og liksom da glemmer man liksom bare de krisene, og sportvasking og alle de type tingene man bruker sport til for å på en måte skjule det kjipe som skjer. Men samtidig så føler jeg, jeg har sett noen anmeldelser og folk snakke om den låta, at det er en ting de setter pris på, liksom å ha en pause fra alt det feil som skjer. Så det er jo på en måte både en positiv og negativ side, og jeg føler på en måte begge er jo helt... Begge deler er helt valide, tenker jeg, og helt reelle, at noen ganger så trenger vi... Noen ganger så er det litt sånn, folkens, la oss ikke bruke underholdning... som en slags distraksjon, så vi ikke trenger å ta tak i de tingene som vi faktisk må ta tak i. Mm. Men på en annen side så er det jo noen ganger godt å kunne slippe å tenke på alt som er vondt hele tiden. Ja. Og det, ja, det er en dualitet der. Samtidig så handler jo også låta litt om... ja, og det, ja, det er jo på en måte det i kjernen det handler om. Og det er ikke så mye mer egentlig. Nei, det er egentlig ikke det. Og litt sånn der. Jeg synes det er en veldig gøy tekst som vi fikk til gjennom samarbeid. Enig. Også veldig fornøyd med den teksten. Den er litt annerledes live noen ganger. The Freestylers, noen ganger live. Det kalles jazz, lyrisk jazz. Bebop, desk, scat with words. Jazz and poem. Jazz and poem. Jeg digger den låta. Vi har jo, det var jo en av de første låtene som vi på en måte begynte å spille live, som vi tok inn i livesettet før skiva kom. Fordi at dette var, det er en veldig sånn naturlig låt for oss å spille live. Det er en låt vi også spilte live før vi spilte den inn. Altså, faktisk. Vi spilte den veldig tidlig, og det er jo en sånn ting jeg alltid har savnet, og spesielt under selvfølgelig korona, sånn, hvor vi jobber nesten hver dag. I hver vårt hus, ikke sammen engang. Det å kunne ha en låt litt inn i kroppen, og på en måte
ha med litt den der live-erfaringen og energien ja, inn i innspillingen også. Ja, liksom den feedbacken du får, og du føler hvordan det å spille det, og du, kanskje du kommer på noen gøye ideer på en konsert, så funker det å gjøre det på den måten, bla bla bla, og sånne ting. Det jo super, altså ideelt sett så skulle jeg gjerne spilt alle låtene på 10 konserter før man hadde begynt å tenke på studio. Mm. Men, it's a good point. Det ikke så lett å få til alltid. Nei, det ikke det. Men jeg synes det veldig gøy at den låta ble veldig sånn i studio. Fordi at, jeg vet ikke om det var fordi at vi hadde spilt den mye live før, eller om det var liksom en slags idé med at liksom, vi vil at den skal være sånn live følelse i studio, men det ble i hvert fall det. Det ble det. Og jeg vet ikke, jeg tror kanskje du one-taker den vokal-taker der. Ja, det husker jeg veldig godt, at fordi vi hadde spilt den en del live, så lå det så innmari latent og naturlig for min del å synge låta, at det var en sånn låt som man går inn, og så one-taker man, og så bare, ja, men dette her ble drittfett, det ikke noe vits å... I bransjen kaller vi det One Take Tony. One Take Tony! Men det er fordi, sånn som personlig, så er sånn, det er noe jeg jobber med selv, men jeg henger meg opp i veldig sånne her teite småting. Sånn som jeg husker at du hadde One Take av det, da henger jeg meg liksom opp i sånne her, ja, men sånn teknisk sett så var det liksom litt mye sånne her artikulasjoner som ikke var så veldig bra og sånne ting, ikke sant? Og så blir jeg sånn hengt opp i det at vi burde egentlig bare ta det liksom flere ganger sånn at det blir liksom skikkelig bra. Stole på... Og så jeg tror jeg sa det når det at vi hadde kommet helt til mikseprosessen til og med, at liksom, ja, jeg synes kanskje vi skulle ha gjort vokalen om igjen. Og da var alle bare sånn her, nei, det skal vi ikke gjøre. Så jeg ble stemt ned der, og det ser jeg jo nå at det var veldig bra, fordi at det er noe veldig fint med at liksom, det er så genuint, og selv om det er noen sånn produksjonsting som på en måte kanskje ikke er liksom sånn, altså det gjør det nesten bedre, at ikke, det er jo det som gjør det genuint, at det liksom ikke du, alt er helt sånn, spot on, ikke sant? Ja, for jeg tenker at det er noe med at en låt kan få være, det er jo ikke en poplåt på en måte, og hvis man kan klare å ta med seg noe av den, det der som er litt farlig med å gjøre ting live også, at du får bare en sjanse, og det er da, bam! Hvis man klarer å ta med seg noe av det, eller hvis man lykkes med det noen ganger i studio, så er det, kan det være noe liksom genuint veldig gøy med det da. Det er ikke en låt som hadde kledd på noen som måtte være polert. Den må på en måte være litt røff i kantene. Ja. Det er det som er liksom tanken med låta nesten. Mm. Mm. Og så er den veldig spilt ut. Både etter demon liksom spilte vi den veldig på bandrommet og jamma den ut litt og testa forskjellige ting. Og så begynte å liksom field-teste det på konserter veldig fort. Da. Så det er veldig gøy. En av de morsomste låtene sånn, for den har vært med lenge. Og vi har spilt den mye på en måte. Mm. Og sånne dumme ideer, sånn den introen, at det starter liksom i sånn stoner rock tempo. Og så for hver runde går det litt og litt fortere. Og så tenker man, hvordan skal man liksom gjøre det i studio? Annet enn at man må bare gjøre det og stå og se på hverandre. Og sånne, jeg setter veldig pris på sånne, sånne idiotiske ideer blir værende i låta. Mm. At det er med i studioversjonen på en måte. Det er bare en gøy idé, for det er den... tregeste og raskeste låter på albumet. Ja. Og når vi spiller den live og folk som aldri har hørt den før, de ser jo fortsatt sikkert at det kommer en sånn skikkelig seilåt, men så er det liksom ja, den som er faktisk raskest av alle låtene vi spiller da. Så det er jo gøy. It's like a rocket. Jeg vil også nevne, jeg synes det er veldig bra bass på den låten. Mm-hmm. Jeg er veldig glad i det bassriffet. Og det er vel, eller ikke det, men både meg og Stian snakker veldig mye om Parker Court sin låt Total Football i den tiden der, som en sånn inspirasjonskilde til den type sånn veldig ledende, altså bassen ligger liksom litt frem på ikke frem på som i timing, men i lydbildet. Og at den ligger på en måte i et lysere toneleie enn det den egentlig burde. Ja. At det digget jeg sånn den låten, at jeg tenkte liksom, jeg har lyst til å liksom tørre å lage noe sånt. Ja, men jeg hadde jo bare forkastet det sånn. Ja, det var gøy å tulle med på øving, men nå må vi være litt seriøse. Nå må vi spille litt. Ja, det var grunntonen, sånn som vi alltid gjør. Men det var gøy at du også var gira på den låta. At det var litt sånn kul triks i den låta. Så vi prøvde å teste noe som... jeg hører fortsatt den likheten litt. Det er inspirasjonen der, på en måte. Mm. Drittøft riftet i den Total Football. Og litt, det minner jo om den på en måte litt i handlingen i teksten også, på en måte. Ja, det er sant. Det er en kobling der også. Ja. Kult. Vi er så heldige
at vi skal ha et spesialinnslag i dag. Og det er nemlig fordi at du, Lasse, du har forberedt en spalte. Ja, det vil si jeg brukte 5 minutter på å lage denne spalten, ja. Så ikke har så høye forventninger. Nei, men det, dette er veldig gøy. Det er vel første andre gang jeg leder ikke. En spalte, så det her kan jo bli et heiskrasj, togkrasj. Eller en kjempesuksess. Ja, og du er jo veldig vant til å være en flott quizmaster. Jeg elsker å være quizmaster. Så du er god på det. Jeg har vurdert å lage quizzer, men er det så gøy at liksom, hvis på en måte ikke de som lytter kan være med på quizzen, så er det ikke så gøy på en måte. Det er ikke så, jeg tror ikke det er så, det er kanskje ikke så gøy, nei. Nei, bare, ja, jeg har vurdert, jeg kan ta det en gang. Du som lytter kan jo, det går jo å lage litt hvor lytteren kan være med på quizzen. Men jeg vil bare si, vi andre, vi aner ikke hva som kommer nå. Så dette gleder vi oss veldig til. Ja, det er ikke noe farlig. Jeg ville bare ha litt deres tanker om noe er overvurdert, undervurdert eller helt innenfor vurdert. Og det er kanskje ting som vi har kjennskap til, så det er lov å diskutere litt oss imellom her når jeg tar det opp. Vi kan starte med det første, som er 7-akkorder. Oi. Vil du forklare? Ja, det er en type akkord. Hvor du legger til var det en hel ton ned fra grunntonen? Det kan være en halv ton også. Er det også en 7-er? Ja, det er mai 7. Det er mai 7, det, ja. Ok, ja, ikke mai 7. Mm. Ikke mai 7. Nei. Ok, okay. Med stor septim. Det er en grunn til at jeg stiller spørsmålet, men det er kanskje mest mot Stian. Ok. For jeg synes jo de er undervurdert. Mm-hmm. At de burde brukes på alle låter som kun baserer seg på at det er frem og tilbake mellom 7-er og vanlig akkord. Veldig glad i det. Hva vil du svare der, Stian? Jeg ser den, for jeg har hatt den samme perioden selv. Ja, det er litt sånn der nedlatans. Men jeg har han gikk en halv ton opp, han. Ja, så nå eller den fasen jeg er i nå, ikke at det er noe bedre eller dårligere, det er på et annet... Et annet nivå. På et annet sted i den samme tidslinja, på en måte. Men du har vært der... Lasse er nå. Ja, der har du vært, men du har forlatt det stedet, ja, for du har blitt mer intellektuell. Nei, det er fordi min smak, der skildes min smak. Da synes jeg kanskje Maishu låter litt finere. Men altså du bruker ikke en hammer på en skrue? Nei, eller du kan kanskje først, og så bruke skru, ja. Nei, du gjør ikke det, altså. Nei, det kan jeg bare konsentrere, du gjør ikke det. Nei, jeg kunne gjort det. Og så er det litt sånn sjanger. Det føler jeg føler det blir veldig blues med en gang den snikker. Ja, men det liker vi jo. Er det noe galt med blues? Nei, har du noe imot Delta blues? Nei, jeg liker veldig godt Delta blues. Men jeg selv vil ikke spille blues. Eller, nei, og grunnen var det var ganske tidlig når Stian var med, når vi skulle begynne å jobbe på nye låter. Så var det en demo som ikke ble til en låt på plata, som var sånn 60-tallsinspirert, hvor jeg hadde sånn stopp med en sånn 7-akkord. Ja, og da stemmer. Mente Stian at det hørtes ut som en nazihilsen. Oi. Og det tok jeg meg sånn oppriktig litt nær. Ja, det skjønner jeg. Og jeg tenkte sånn, ja, jeg har skrevet veldig mange låter hvor det 7-akkordknep har blitt brukt. Ja. Og da tenker jeg sånn, er det sånn, blir det brukt av nye nazister liksom? At det, altså, ja, det er jo en assosiasjon du ikke vil ha. Altså, jeg prøvde å høre på sånn nazimusikk og høre hvor mange 7-akkorder er det her. Altså, Faktisk er det jo nøyaktig motsatt, fordi under 2. verdenskrig i Norge så spilte jazzmusikere akkorden H7, eller det som alle andre land kalles B7, men i Norge kalles den for H7, mm-hmm. Og det er jo initialene til Håkon den 7. Ah. Så på slutten av låter og sånn så landet de i H7, og det var liksom et nikk til Håkon den 7. Og det var også noe liksom... Tyskerne ikke kunne plukke opp. Det var sånn liten sånn motstand, som en sånn sikkerhetsnål jakka greier som de drev med da. Nice. Så det er egentlig det motsatte. Kult. Jeg tror den akkorden som han gjorde Nasilsen på var H20, faktisk. Ja. Ja. Så det... Ja. Ja. Vet du hva? Jeg tenker at det er vi ene som må være litt uenige om hvordan det skal vurderes. Altså, jeg synes den er helt riktig vurdert. Ja. Ok, ja. Hvis den brukes riktig, så... Er det fint? Ja, men det tror jeg kanskje du er uenig, ikke sant? Ja, helt klart. Jeg vet at alle akkorder har sine plass. Og dette er snevert, ass. Ja. Nå går vi over til noe som jeg tenker alle har... Nå går vi over til noe som alle kan ha en mening om. Ja, gjør det. Og det er Ida Buss. Åh, ja! Ida Buss. Ida Buss. Det er jo da Volkswagen-bilen som vi har leid mest, og tar jo kanskje... 30% av alle samtaler vi har internt handler om den bilen. Det er helt riktig. For vi er veldig bilinteresserte her, ikke sant? Vi er ikke sponset.
enda. Men vi jobber veldig hardt for å bli sponsor. Leier du ut bil? Og har du en Volkswagen Ida ID-buss i din stand? Har du lyst til å få den enda mer ut på veiene? Ta kontakt med bandet Blomst i dag for en avtale. Med det bakteppet, hva synes du om man er overvurdert, undervurdert eller helt riktig vurdert i dagens samfunn? Oi. Jeg vil sagt at den er, vi vurderer den jo veldig høyt innad i bandet. Vi, og da tenker jeg vi vurderer den riktig, tror jeg. Den er, jeg synes den er god på plass. Den er god på komfort, på mange ting. Den er litt sånn når du sitter bak, så er det noen ganger litt, kan være litt ubehagelig når vi ikke helt vet hvordan vi skruer av de der automatiske innstillingene som gjør at bilen gasser av seg selv og svinger seg litt inn i veien og sånne ting av seg selv. Da er det jo litt ubehagelig. Men når man finner ut av de tingene, så som i går så lærte vi noe om, hvordan, om rattvarme, om setevarme. Og vi har lært litt om det at bilen må stå stille når vi, når vi kobler til Maps. Og vi har lært hvordan man lader bilen. Og så har vi lært at det lærte vi i går, eller var det foregårs, at det er ikke elektriske dører. Det er ikke elektriske dører, men hvis du står i litt helling, så kan man få veldig følelsen at det kanskje er det allikevel. Nei, for det, det som skjedde var jo at du trodde at det var elektriske dører, og så jeg kjørte jo bilen, og så sa jeg bare sånn, nei, den døra er ikke lukket, og du bare sånn, ja, men den var elektrisk, jeg trykket bare på knappen. Jeg lurer litt på hvilken knapp var det du trykket på? Jeg trykket på den knappen som er den du lukker igjen med. Dørhåndtaket. Ja, jeg døtta den. Ja, men å, nå høres det veldig mye mindre intelligent ut enn det det var da, men altså, vi sto i litt helling, så jeg touchet på den, og da bare sklei den veldig fint fremover selv, og lukka seg, så tenkte jeg, det er elektrisk. Det er elektrisk. Men jeg kan jo si mye. Jeg synes den, sånn generelt i samfunnet, så er den bilen helt riktig, liksom sånn mottatt og vurdert. Altså det er, jeg synes det er en kjempegod bil. Hvis jeg hadde hatt penger til å kjøpe den bilen, så tror jeg hadde kjøpt den. Det må være en fantastisk familiebil, for eksempel, å reise på ferie i den. Familiebil og en arbeidsbil. Og det som er greit, han er jo stor, men det er fortsatt sykt god bil å kjøre. Du sitter høyt, du har ikke noe nesten panser foran deg, så du har på en måte en ganske oversikt foran deg. Og så er det sykt god svig. Tenk at vi må stoppe her. Volkswagen må betale oss. Ja, det er sant. Folk har fått et slags innblikk i vår fascinasjon av ID-bussen nå. Den er en helt annen liga enn andre leiebiler vi har kjørt mye. Dette var et steg opp, og det er... Og så hadde jeg egentlig tenkt å spørre dere om jakten på nyresteinen, men jeg kom på at det er kanskje egentlig bare meg som bryr meg om. Jeg hadde bare lyst til å snakke om at han var undervurdert. Ja, jo, men jeg er helt enig. Den er kjempebra. Og den er dritbra. Jeg tenker at man bør... Det er kanskje en av de filmene som jeg tenker at er liksom ok å se igjen da, i voksen alder. Ja. Fordi det er jo en del filmer som man ikke skal gjøre. For eksempel Pagemaster. Den skal man ikke se igjen. Hvorfor ikke? Jeg har ikke sett den siden. Den er, den bør ikke gjøre det. Den er kjempedårlig. Nei, sånn, ja. Ja. Men jeg synes... Du får mange eventyr, eller mange historier i en film. Jo, men... Det er mer for pengene. Ja, det er sant. Ja, ja, det er sant. Jeg synes, men så, det hender egentlig for, relativt gjenlig at jeg siterer filmen også, og jeg tenker en del på den filmen. Så jeg liker altså, den er kreativ. Den ser amazing ut. Ja. De setter må være helt sinnssyke. Altså, ja. Og den der jakka til han som driver og smugler ting. Ja. Som drar ut i jakke inn i jakka, og så bare, jeg vil jo ha dette. Så det er en del ting jeg skjønner nå, som ikke jeg skjønte da jeg så den. Da kunne jeg ikke så mye om anatomi. Og de nyresteinfigurene, de er skumle, altså. Ja, de er synssyke. Og salthoggerne. Ja. De er skumle. Ja, så hvis jakten på nyrestein også vil sponse oss, så er jo det en mulighet. Det er en mulighet. Da går vi videre til det alle band som har reist rundt i Norge har en mening om. Ok. Og det er Espa. Ja. Bensinstasjonen nord for Oslo. Boller. Mest kjent på boller og truser. Jeg føler, i mitt hodet... Vi selger Espa truser, gjør du ikke det? Eller er det bikini? Nei. Ja, det har jeg faktisk ikke fått med. De selger alle. De selger også hatter og kapser, og de selger til og med hagle. Jeg har jo inngått en liten god deal der.
De selger bøttehatt, de selger strandhåndkle, de selger truser, bikini, badebukser. Altså de har generelt gjort det sykt bra. Det kan man ikke ha. Det er to steder vi møter andre band på sommeren. Ja, det er på flyplassen og på Espa. Det er helt riktig faktisk. Forrige gang vi var der så møtte vi Emland og Kari Dotters. Ja. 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 Så det er litt sånn spesielt sted, men jeg har en mening om det. Ja, fortell, hva tenker du om Espa? Når vi snakker om bollen, ja. Det er overvurdert. Ja. Altså sånn, hvis jeg hadde hatt en god bolle, det er fortsatt en bensinstasjonbolle. Jeg er litt sånn faktisk uenig der, for jeg synes de er sykt gode, men du må velge riktig bolle. Hva velger du? Jeg velger den der karamell, jeg tror han heter noe sånn karamelldrøm, eller? Nei, ja, det er noe. Karamelldrøm eller noe sånt, ja. Ja, den er jævla god. Jeg tror du må bytte til den. Men jeg tenker, hvis du sammenligner med, bolle. For eksempel... med kli og linfrø. men hvis man liksom sammenligner med bit, for eksempel, ja, så faller det jo veldig gjennom. Ja. På smak. Men på pris da, på en ja. Måte. Ja, det er det vanskelig å slå. Ja, men jeg synes det er litt så spennende at de på Espa, på Bolleland, også på en måte... promotere at hvis du vil, så kan du få en burger med så mange burger patties da, at det er helt crazy liksom. Ja. De har noen sånne illustrasjoner og sånt. Skal du kjøpe en burger med 7 patties? Jeg tror det er mer, jeg tror det er 12 eller noe sånt. Ja, tårn. Tårn. Ja, to. Men jeg synes det er litt sånn fascinerende når du er på Espa, fordi at det, som regel når du er på bensinstasjon, så har du kanskje sånne pakker med noen sånne litt sånn gode boller, ikke sant? Eller, ja. Så er det sånn kanskje 4-5 boller i pakke. Og det er jo litt sånn mye, synes jeg, egentlig, å kjøpe. Her opererer de mer sånne eggetall. Skal du ha et snes? Ja, men det er så sykt. Altså, det kommer liksom familier og bare sånn der, ja, jeg skal ha 30 boller. Og det er helt normalt, det. Ja. Det er sånn der, ja, 30 boller. Ja, altså, du skal ha den vanlige Super Mega Plus. Ja, vi har det bolleabonnement. Ja, det stemmer. Vi er her for å putte, det er sånn. Det er helt vildt. En pall med boller, takk. Det er mye å forholde seg til der, ja. Og så er de jo selvfølgelig dyktige på mersalgstrategi der, men nå på en måte motto er en mester i mersalgstrategi, eller det står liksom sånn at de skryter av sin egen markedsføring og mersalgstrategi, da blir det på en måte sånn, eller, det er jo oppmatt over the top som er gøy, og som gjør det litt sånn fascinerende å gå inn der. Men jeg prøvde sist vi var der å kjøpe en bolle for å se hva som skjedde. Det går ikke. De blir helt satt ut. Ja. Og en som var litt yngre, jeg tror han hadde første uka på jobb der, spurte om, er du sikker på at du ikke vil ha to til? På en måte, da kan vi pakke det inn, for det er en pose. Ja, og da får vi med caps. Ja. Og så kom det en litt eldre og sa sånn, ja, men sleng på 5 boller til, så får du 100 kroner omtrent. Det var så, de skulle sende med meg mer boller på døde. Ja, men det var sånn, du kjøper ikke mindre enn 3 boller. Altså, det er faktisk umulig på Espa. Ja, jeg klarte det. Jeg måtte stå i det. Jeg brukte lang tid for å få lov å gå ut derfra med en bolle. Så kommer jeg da, jeg skal ha en bolle. Det skal være en plain vetebolle, takk. Ja. Men vi kan jo legge til en vetebolle, takk. Men, det er noe man må stå i det, ja. Ja. All respekt til deg. Kan vi neste gang alle sammen stå i kø, og så kjøpe en bolle? Ja. En bolle hver. Vi legger det ikke sammen, så vi får den rabatten. Vi skal bare ha en bolle hver. Jeg må bare legge til en sånn fun fact, fordi at han eieren, han som har startet dette her. Bolleland. Espen Andersen. Espen Bolleland. Espa selv, eller han... personen der som egentlig ikke vet noen ting om. Men hva, ja, kanskje han heter Espen Bolle? Han gjør det i hvert fall nå. Det er jo sånn som han gjør på Vestlandet, for Bolle Espen er jo kanskje bedre. Ja. Han er i hvert fall en veldig ivrig sånn der fjellturgård. Er dette fakta? Eller er det er fakta. Ja, okay. Så han har klatret eller Mount Everest, eller liksom gått opp på toppen av Mount Everest og Kilimanjaro og sånt. Shit. Gjort alle de greiene der. Så ja, bare en sånn liten fun fact. Ja. La han igjen noe Espa-merch på toppen. En det gjorde han Espa-truse som henger og flagger sånn på toppen av Kilimanjaro. Det er et Norges flagg, og så bare planter han, og så bare vrenger han flagget, og så er det Espa-flagg i stedet. Oh, det er en sånn trail av boller. Det er han da godt. Ok, men da har vi bare en siste igjen. Ja. Steamer. Ja. Mm. Undervurdert. Undervurdert. Ja, veldig undervurdert. Ja, det er egentlig spalten ferdig. Jeg tenker, men bare skal vi ta det her nå. Skal vi sette på vår rider
at vi skal begynne å ha steamer backstage. Nei. Nei. Men vi har vurdert å få bestilt en. Hvorfor ikke? Du vet aldri hva du får. Du må ha god kvalitet på steameren. Vi må ha med vår egen steamer. Ja. Altså personlig, du kan ikke få liksom, noen som har liksom hacket strykejern til å være en steamer, eller noen som har kjøpt noe på Europris. Men på personlig så blir jeg litt sånn, men jeg synes det er litt sånn, for det første så kan det være litt, det er ikke alle steder man spiller som har steamer, og da blir det kanskje sånn som det du snakker om, at de går og kjøper en steamer på Europris, som ikke er i hvert fall miljøvennlig. Altså jeg bare synes det er på en måte, det kan være litt dumt. Nå disser vi veldig kjedende Europris her. Ja, det kan være, de har ingen steamer. Jeg har ingenting imot å disse Europris. Men jeg synes heller vi bare skal ta med en steamer, ja, for det tar ikke så mye plass. Men det vi har diskutert, som kanskje Stian skulle si nå, ja, er å ha en egen flight case til steamer, som man kan sende med flyet i en egen, ja, en egen koffert. Mm. Ja, det blir dyrt for oss da. Ja. Kan vi ha sånn neonlys inni, så når du åpner den så kommer det sånn lys. Mm. Sånn, og så steamer det, og så kommer det sånn røyk, fordi det starter allerede. Ja. Ja, varmer den opp litt, ja, før du legger den i kassa. Ja, og så, så hører du bare, unlimited. Ja, grunnen til at det er så deilig å ha, er at man reiser rundt, spiller kanskje flere dager på rad, og det å da ta opp en krøllet skjorte, var jo det vi spilte i nå frem til nå, men selv en t-skjorte, på dag 3 som er gul under armen og ikke lukter spesielt godt, så er det litt deilig i hvert fall steamen litt, og sånn at den i hvert fall er rett. Mm. Ja, det ser i hvert fall ut som at vi er renslige folk. For alle andre på første rad. Han lukter kanskje jævlig, men vi ser bra ut. Ser bra ut. Ja. Og da tenker jeg, tusen takk til deg, Lasse, for din spalte. En liten applaus. Litt til. Takk. Nydelig, dette er initiativ. Jeg synes det er veldig, veldig godt initiativ. Ja, så bra. Mer av dette, jeg liker det veldig godt. Vi har fått snakket om steamer. Vi har fått snakket om ID-bøs. Vi har fått snakket om sjure-akkorder. Og vi har snakket om låta Sport. Om verden med mye vondt, men også god underholdning. Vet du hva? Jeg vil si tusen takk for at du som lytter ville være med oss på denne reisen. Og håper det har vært litt interessant, at du har blitt litt bedre kjent med oss og fått litt mer innsikt i hva vi mener og hva vi lager av musikk og innhold. Vi snakkes snart, tror jeg! Vi snakkes! Vi snakkes! Shalabais! Shalabais! Ha det! Shalabais!